1, 2, 3. Trikk den. Hva da? Kamera. Denne? Ja. Disksak. Sånn. Jeg skrev feil med meningen. Det lager seg litt lyd. Jeg skriver bare. Wow, what the hell? Hvordan greide du å legge til et smilefjes mens du skrev? Hæ? Hvordan greide du å legge til et smilefjes? Jeg ser det ikke. Det er litt lenger opp, og så bare du har skrevet random ord, så var det et smilefjes der. Jeg ser det ikke. Ja, der. Og søren. Du låner ikke det, for det står fast. Er det sånn for deg, vet du? Nei, ja, men alle knoppene kommer ikke opp på meg en gang. Se, ja. Bare trykker enter. Bare se etter han skrev, ja. Det siste jeg ser fra deg er HVR. Det er det siste jeg ser fra deg. Oh my god. Jeg skriver ikke noe, det må ikke gå ut på det. Jeg greide å skrive thank you. Her. Ok, jeg burde kanskje stoppe. Vent da. Det får du slå det på meg, se. Du lo det for meg, så det trykker. Wow. Jeg skjønner bare, jeg mener at jeg tar med. Og så er det så skrevet av PC, men du kommer til å høre det boble. Jeg skriver ikke noe. Ikke heller. Å herregud, du kan se hele store meldingen. Ikke. Nå scroller jeg inn. Ja, les full på lyd. Jeg må ikke fortelle det. G, L, G, L, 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 E, G, G, F, H, D, D, T, G, G, L, E, Oi. D,
G, L, A, G. Skriv, Du, jeg skrev så fort at du ble synlig. skriv sangen Hei, hei, Monica. På YouTube. Hei. Monica. Så, Kan du se? Du må ha et PewDiePie på den. hva da? Hei, hei. Hei, hei, Monica. H-E-I eller hei? I. H-E-I. Oi. Hei, hei. Monica. Jeg ser den. Altså, du heter han var PewDiePie. Du må ha et PewDiePie. Du må da skrive meldinger til meg. Se. Det er den som innser. Du, jeg rekorder dette enda. Hvor lang tid skal det ta å uploade? Nei, på 6 minutter gjør det da. Ja. Jeg liker når jeg stopper og synger på et sett, så ser det ut som man gjør dette. Hey Monica, hey for deg, Monica. Hey, hey Monica, hey for deg, Monica. Hey, hey Monica, hey for deg, Monica. Monica, hey for deg, Monica. Hey, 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 hey Monica. Hey, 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 Monica. Hey, hey, hey Monica. Det er korrekt å synge. Den er så lik. Gleder du deg til William? Ja. Ja. Hey, hey for deg, Monica. Hey, hey, Monica. Hey for deg, Monica. Og så bare kommer vi der. Og så bare helt til bare kjøre på. Det er sånn her du gjør det. Hey, hey, Monica. Hey for deg, Monica. Hey, hey, Monica. Hey for deg, Monica. Hey, Stopp it. Stopp. Eller kan forstå meg. Perfect ending. Har du den der? Hva er det? Du skulle hørt på Monta som jeg hørte på. Hey, hey, Monica. Hey for deg, Monica. Hey, hey, Monica. Hey for deg, Monica. Jeg lurer på om vi skal i gymmen. Gym? Skal jeg sikkert stille på barn? Det skjønner ikke hvor der ute. Jeg mener. Da skulle jeg bare hente noe, altså. Og så fant du ut hvor deilig det er ute. Ja, ikke sant? Det er digg ut, så. Det var sånn jeg var kalt som barn. Syns du? Jeg følte ikke jævlig mye. Jeg er ikke shorts ut helt riktig nå.
Jo, det er ikke bedre enn det... Vet du går, ja. Sportsklubben. Trente som kanskje 2 timer. Så til slutt løp jeg til løpet, ja. Ja. Og så etterpå, jeg skulle hjem. Og så måtte jeg løpe litt med hunden, så jeg følte nesten ikke noe veien. Ja. Jeg løpte kanskje en halvtime. I alt sånn. Eller kanskje enda lenger. Ja, bare... La oss selge kebab. La oss selge kebab. Ja, hvor kan være det? Det er litt trist at det er skole. Ja, på sånne dager. Jeg liker hvor Janko skal sitte La der. oss selge kebab. Og Åh! jeg klarer meg på telefonen. Hvor jeg sier det, jeg var på telefonen for noen minutter siden. Se, hold det. Wow! Ups. Helvete! Dot i Hva tror du knekker pulten, eller? men jeg skal fikse det og gjøre noe. Funker jo ikke. Får vondt i fingeren da. Jeg håper vi skal ha utegående. Vi skal ønske da. Bare inne. Jeg skal ikke. Du skulle i går, ja. Men at det kunne så jævlig kaldt. Ja. Og så regnet det. Begynte jeg da. Det regner helt i mennesker. Men etterpå når det kom inn, så regner det enda verre. Ikke død. Dot i. Jeg skal ikke spille. Ok. Du skal ikke spille kanskje? Greit. Ja, du skal ikke spille balloons, ikke sant? Shut the fuck up. Hey Monica, hey, hey Monica, hey på deg Monica. Jeg trodde det var utenfor jeg. Hvor er sengen? Rikker det fortsatt? Hæ? Rikker det fortsatt? Jeg, sånn her. Nei, Rick. Hæ, hva da? Filmer det fortsatt? Ja, det gjør jeg. Jeg tror du burde stoppe, fordi du skal ikke greie å uploade helt fra til det 3 minutter. Shit, det burde jeg.